Det var en gang en dame som heter Luna, som nettopp hadde tatt over en plass som heter Castle. Eller The Castle, for å være mer spesifikk. Og hun hadde fiksa sånn at det ble en veldig koselig plass, med masse farmer og plasser folk kan søve, og litt mindre tang på veggene. Det var kjempefint. Og så plutselig kom det en dame og sa at «Hei, jeg har lyst til å ta deg med ned i kjelleren her». Og jeg bare «Ok, supert». Eller Luna, i alle fall, ikke meg. Og så gikk vi ned i kjelleren. Der hadde Luna allerede vært og drept alle de slemme skapningene. Det var masse, masse roboter der nede. Eller i alle fall en stor en. Og dama var kjempefornøyd, og vi fant masse våpen. Og så sa hun «Luna, kom med meg. Jeg skal vise deg noe». Og da tenkte fortelleren i denne historien at «Oi, kanskje dette er noe jeg bør spille inn?» Ja, kanskje, kanskje. Så her er vi i dag da. Vi er møtt oppi en quest. Jeg trodde det bare var noe tull. Så derfor så gjorde jeg det ut for opptak. Og så begynte jeg å skjønne at kanskje det er noe kult. Så derfor så spurte jeg noen som har peiling på Fallout om jeg burde spille inn. Og jeg fikk til svaret at ja, jeg bør spille inn. Så da gjør vi det. Ok, så her er hun dama. Ronny heter hun. Hun er en gammel Minute-man, tenkte jeg å si. Ja. Har du tenkt å... Jeg vet ikke helt. Alle døde krabbene har det spånet, men ikke de døde folkene. Jeg vet ikke helt om jeg liker det. Der åpner vi forresten. Skal jeg snakke med kanskje? Looks like you've got everything we need. As soon as you get some artillery built, we'll do a test fire to calibrate it. Artill... Ok. Skal jeg bygge et artillery? This is Radio Freedom, broadcasting all day, all across the Commonwealth. Vel, da trenger vi en hel haug med greier. olje og stål. Ok. To sekunder. La meg bare... Her på shopping. Jeg føler at dette er den beste plassen for artilleri. For inngangspartiene våre er vel her. Og så er det også en åpning. Det er bortpå det såpass langt unna. Ja, ja. Jeg tror vi setter den opp her. Spørsmålet er hvordan vei den blir. Kan vi ha den nedi hølet her? Oh my god. Jeg tror den står rett vei. Jeg tror det. La oss finne Ronny. Oi, oh. Oi, det gikk faktisk bra. Hei. Hva er du ventet for? Get that artillery set up. What? Jeg må assign, selvfølgelig. Skal vi se om vi finner den personen. Det er for så vidt natt, så den kanskje søv. Skal vi se da. Oh, her var noe skrot jeg ikke har tatt. Hvor er det folk ligger og søv hen? Jeg husker ikke helt hvor jeg hadde satt ut senger og sånn. Her. Ok. Du er for mat. Greit. Her er det en haug. La oss gå hit opp. Vi satt den der bortpå, tror jeg. Jo da. Hva er
det som skjer der borte? Det lyser noe veldig. Jeg ble nysgjerrig. Jeg skal bare assign den her først. Så slipper jeg å gjøre det på nytt igjen. Nå kan vi springe hit bort og se. Jeg har sikkert sett det før. Den veien? Oi! Jeg vet ikke at man kunne gjøre sånn. Så her er borte i en plass da. Helt. Ok, Ronny! Jeg ser deg. Ah, gosh darn, it's good to see artillery here again. But here's the thing about the big guns. They can't fire at anything too close. Their range is impressive. That's what the smoke grenades are for. Toss one of those at the bad guys. If we have artillery in range, we'll confirm over the radio and target our fire on your smoke. But first, we better do a test fire. Make sure we're hitting what we're aiming at. Oh. See that little building over there? We'll use that for our aiming point. Keep your radio on and tuned to Radio Freedom so we can confirm we're ready. Nothing to report. Stay safe, people. Head to the target area. Alright, General, if you can hear me, we're ready. Cross one of those mobile grenades into the target area and start our test fire. Jeg vet ikke, jeg tror vi må sette på radioen i alle fall. Akkurat nå er det bare noe veldig happy musikk. Skal vi si smoke grenades. Der. Jeg går ut ifra at det er det her lille huset de snakker om. Ja da, det er... Tune to Radio Freedom. Oh my god. All quiet here. Stay tuned for Minutemen alerts. Jeg føler at jeg vil gå litt unna. Okay. Got your smoke on the target. You might want to stand back. Yeah, you know, just in case. Okay. Jeg vet ikke hvor langt bak. Oh, shit. Ok. Jeg tror det var noen biler som eksplodert. Det har vi opplevd tidligere. Hva du synes, Nick? Jeg føler det der er litt overkill, altså. Treff ganske bra. Bra å ha vært borte her og luta til her. That looked good from here. You've now got artillery support. Use it wisely, General. Så kjekt. Vi skal være og snakke med Preston nå. Ok, dere kanskje vil se inn her. Se hva jeg fant. Se her. Masse... Det var ting jeg ikke vet om. Her er en Fat Man. En så tung jeg orker ut. Tesla Ark? Skal vi la den ligge, tror jeg. Det hørtes ikke helt trygt ut. Det var ikke den jeg skulle plukke opp. Jeg får fælt her en Preston Garvey, og så får vi se... Om man har noe fornuftig å si. Egentlig skulle vi vel ha flyttet han til The Castle, men... 3 a.m. her at Radio Freedom. Hope you're listening from a safe place. Jeg føler at han hører hjemme litt i Sanctuary, ja. I lag med folkene sine. Så han får være borti der. Kanskje han får flytte til Castle hvis det blir krig eller noe. Nothing to report. Keep it tuned here for updates. Og jeg tror vi skal skru av radioen. Ellers kommer vi til å høre denne sangen. 10 000 gang. Her var du. Hei.
Hva synes du om musikken min, Preston? I never thought I'd see the day that the Minutemen have artillery support them. We should see about building them at all our settlements to expand our cover. Oh, good. Ronnie Shaw returns. She's something else, isn't she? Jeg vet ikke om jeg liker, hun var ganske frekk mot meg. Det så hun kanskje ikke, men People like her, and she comes across pretty hard-ass. But she's one of the good ones. I'd heard stories about her from the old-timers, but I didn't know she was still around. The fact that she's come back to the Minutemen means we must be doing something right. Bet if they can knock out the castle, they could set us back to square one. We can't let that happen again. I've sent word for all available Minutemen to rally at the castle. Ok, vi blir angrepet. Fan! Skal vi bruke en sånn her den for en gang skyld? Vi bruker all den der. Takk, Preston. Preston, spring for livet. Før vi fær til Castle, så fær vi på handletur. fordi at jeg vet at vi må ha noe skrap. Hvis dere lurer, så krasjet spillet med opp i kampen i sted. Så derfor visste jeg at jeg måtte vei å handle. Det jeg ikke visste derimot at jeg trengte mer olje. Men det er fordi at jeg satt opp en sånn supply line i sted. Og derfor hadde jeg jo selvfølgelig nok olje. Noe jeg ikke har nå. Noe som er irriterende. Her er du, ja. Sånn. Og nå får du fingeren ut, for vi trenger virkelig olje, ok? Vi kan også sette på den. Jeg tror ikke jeg angriper før vi når 100% på dere defense-greier, men... Der! Da har vi masse olje. Vi leveler opp, hva? Institute synths are moving on our position. This is not a drill. All available Minutemen in the area, please move in to reinforce. Okay. We have a swarm of attackers approaching from South Boston. De blir vel sikkert å angripe dem her med en gang, men... Oh shit. Ting skjer. Forhåpentligvis så får vi skadet noen. Kastet vi den ikke for langt? Nei, langt nok, tenkte jeg å si. Hvem vet? Jeg tar også... Jeg har jo save her, tilfelle ting går i heaven. Ok, dere har kontroll på den. Eller? Ok, han er nok død. Dette er kompisene våre, ja. Good luck! Ja, takk! Oh, shit. Kom frem nå. Ok.
Dead. Tingen at jeg ikke så flink til å slåss når de nært meg. Vent! Oh shit, det var du, ja. Jeg tror det en som usynlig der. Eller? Der. Ja, selvfølgelig. Jeg prøvde litt fælt å gå ut, men... Du bør kanskje... Der god. Og det mine kompiser som skyter. Ok, han død. Jeg tror vi... Save. Nå tok jeg og hoppet og slo i stedet. Skal vi ta... Jeg vet ikke helt hva den lyden der var. Fun! Noen som har teleportert. De er oppe. Sikting når de ikke står i ro. Ikke så enkelt. Han var rask. Men... Kanskje han var død allerede? Åh, det er godt. Egentlig burde jeg bare stå oppe her og snipe dem, men... Au! Shit! Jeg tenkte å si at han var skikkelig lag, men... La oss prøve å kaste noen vanlige granater, tror dere ikke det? Ikke en sånn hergranat, for det er nok ikke det tryggeste akkurat. Gud, du var rask. Det er de der coursere som er vanskeligst, fordi at hjernen min tenker at de er kompisene mine. At de ser ut som folk. Hvor? Der er du. Kan man bare dø? Hvis jeg bare kunne klart å sikte på det, liksom. Ok, helsa våres. Radio, ja. Det var akkurat det jeg prøvde å trykke på. Der. Han er i alle fall død. Lever du ennå? Oi da, Ronny. Du er kompis, ja. Ok, greit. Vi hadde ikke... Ok. Herregud! Der. Kan dere skyte på meg for hele tiden? Det er irriterende, ass. Men jeg skjønner for så vidt, for jeg er jo den beste skytteren her. Helsa våres igjen.
Whew. Er vi skadd? Ja. Ok. Jeg tenkte å si, vi står nede i denne gropa, så kan de ikke skade oss også. Så akkurat så ble det skadet. Det er som at de har en sånn hilderadar, liksom. Med en gang jeg dukker opp. Kjør! Før jeg drepte han, så bare snudde han seg mot meg. Thank you. Jeg stjal pengene dine. Jeg tror ikke det tok noen, men greit nok. Oh, det var kanskje kompisen vår. Ah, ja. Helsa vår er heller ikke så veldig bra. Oh, la alle sammen skyte på Hilde, ja. De prøvde til og med å skyte gjennom vinduet. Oh, shit. Og jeg har ikke noe å... Ja, la oss... Ha molotov-cocktails, da. Stekk frem hodet ditt. Kom igjen. What? Skjøt deg i veggen eller noe? Jeg sikter litt lavt, gjør jeg ikke det? Ta frem hodet ditt. Hallo? Flykt ut og brinn. Oh, shit! Jeg synes jeg skader så lite når jeg... Jeg skyter fra hofta, tenkte jeg å si. Kanskje for at jeg er dårlig til å sikte. Men! Ok, jeg tror... Kanskje ikke så lurt å save her, men... Hva da? Oh, shit! Ja. Vel. Jeg følte ikke med på helsa mi. Jeg vet ikke, det virker som at han prøver å oppsøke meg, liksom, så jeg tror ikke det er noe mye vits i å gjemme seg bort, heller. Kanskje jeg heller skal prøve å springe til kompisene mine. Eller springe ned i kjelleren, jeg vet ikke. La meg heal igjen. Vent. Ok. Oh shit, helsa mi. Jeg kommer til å gå tom for stimpacks. Hva er det andre? Altså, hva er folkene mine egentlig drøp på meg? Jeg vet bare at jeg driver på dør hele tiden. Hei, kompisa. Dere bare setter, ja.
Er alle andre kompisene døde? Er det liksom det som er tingen? Blir de å ødelegge dem alt for kjapt, eller hva det er? Dette er min teknikk nå. Sånn. La meg ta og hyl igjen. Jeg vet ikke helt om det der hjelper noe. La meg ta en save. Har jeg helt tatt våpnet mitt frem? Kanskje hvis jeg sneak? At de ikke blir å finne ut hvor jeg er hen? Vent, hva det er en av mine? Gud, du er slitsom. Takk, takk. Jeg vet ikke om jeg drept en av mine egne. Vi får se. Alarm. What? Okay. Åh, selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg må bytte våpen, for jeg er helt uten ammo. Jeg vet ikke om jeg skulle ha brukt de der, for de begynte liksom å teleportere inn i basen. Og da var det liksom ikke så mye vits i. Bare prøv det. Jeg har ikke lyst til å kaste en granat inni her. Jeg har lagt dere bollene så fint på bordet. Oh! Akkurat når jeg blir skrøtet på, så ser jeg. Vel! Helsa mi var tydeligvis dårlig. Så det var en bra save. Ok, inventory. Aid. Og han er selvfølgelig bort. Der er det en. Åh, Gud.
1000 skudd senere, liksom. Hæ? The nuclear option? Shadow of Steel failed? Hva det var for en quest? Og hvor This is Radio Freedom with an after-battle report for the people of the Commonwealth. We've defeated the Institute forces, and they are retreating. You can rest assured that the castle is still Minuteman territory. We'll now return to our normal broadcasting. Keep those dials set to Radio Freedom. Okay. Du ikke... Der han Garvey. Hei! Det var ikke det jeg skulle snakke med, det var hun, ja. Greit. Hei! Pick på... Ja! Excuse me. I guess the Institute will think twice before tangling with the Minutemen again. I hear you're working on figuring out how to hit back at those rats. I hope you find a way, and soon. I'd like another crack at them, with the shoe on the other foot this time. I think Preston wanted to talk to you. Maybe he has some good news. No. Greit. Har ikke så veldig lyst til å nuke instituttet, det er jo gode folk. It's time for us to strike back against the Institute. I have some good news for you. Sturgis found a way into the Institute. We can launch an attack whenever you say the word. Okay. What's this secret way in? He's been analyzing that data you brought back. Turns out, it included maps of their whole underground complex. He found some old tunnel that's still open to the surface. Cooling water for their reactor, I think. I figure you can get in that way and secure the teleporter, then use it to bring in the rest of our troops. We fight our way to their reactor, fix it to blow, and get the hell out of there. Do we have enough troops for the assault? Yes, I think we do now. Enough to fight our way to the reactor, which is all we need. Get the details from Sturgis. I'll make sure the Minutemen are standing by to teleport into the Institute on your signal. Okay. Vet ikke helt om jeg har så veldig lyst til å eksplodere dem, men... jeg vet ikke helt. Hva dere syns om saken? Jeg tror jeg hadde nok action for en dag. Herlighet. Det virker ikke som at jeg hadde så mye valg. Vi får se. Nå har vi i alle fall noen turrets som funker. Vi kanskje skal fikse noen på denne siden også. Jeg bare ploppet ned kjempemange. Det er kanskje ikke nødvendig å fikse. Ups. Fikse alle sammen. Skal vi sjekke om det ligger en person oppe her som vi har drept? Som kanskje var våres... Ja. Hun der har jeg drept. Jeg trodde det var en courser, og så akkurat når jeg... Scout. Nå får jeg dårlig samvittighet. Nick. Det var ikke meningen å dra på. Ja. Det kommer vel i nye Minutemen etter hvert. Jeg tror det var hun jeg satt til å styre kanontingen. Og som takk så scoutet hun ned. Så det var jo... Det var jo flott. Ikke egentlig. Jeg
Jeg hørte en plingelyd. Ja, ja. Jeg tror den her er ganske herpa også. Jeg tror hatten vår, hjelmen vår, har vært ødelagt. Ok. Men, takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode. Jeg vet ikke, kanskje ble denne episoden lang. Men det får vi se på. Vi skal prøve å redigere bort mest mulig tull, men det er litt vanskelig når det er sånne kamper. Så ja, vi snakkes senere. Ha det bra!